Hilde Bjerkeland får en klem av Heidi Hagen. De skal begge vitne for doktor Stig Aspelin i Oslo tingrett. Jeg har aldri følt at Stig har vært noe pilletriller eller noe sånt, noe tvert imot. De øver seg i dag. Neste uke er det alvor. Da skal disse pasientene sammen med Heidi og Hilde fortelle hvordan livet har blitt uten fastlegen sin. Det gikk rett til helvete. Hvordan har du det nå? Jeg har det ikke bra på grunn av at jeg vet at behandlingsalmøyler, det går bare en vei. Aspelin mistet retten til å hjelpe dem og alle sine pasienter med medisiner. Helsetilsynet og statens helsepersonellnemnd tok fra han retten til å skrive ut sterke vanedannende og beroligende medisiner. Derfor har Aspelin gått til sak for å få tilbake retten til å hjelpe pasientene sine. Jeg tror jeg har all verdens moral i ryggen i det jeg har gjort. Jeg har fulgt min plikt som lege og hjulpet mennesker i nød. Og jeg tror at ettertiden vil vise at jeg gjorde helt riktig. Dr. Aspelin måtte stoppes fordi han drev uforsvarlig og ga pasientene for mye sterke medisiner, mener staten. Som mener den skal frikjennes og tilkjennes saksomkostninger. Statens helsepersonellnemnd ønsker ikke å kommentere pågående rettssaker, men ser frem til at saken blir godt belyst og ved 4 dager i Oslo tingrett, opplyser regjeringsadvokaten til NRK. Han fortjener ikke å miste lisensen sin. Det tøffeste for meg med hele denne saken var jo å måtte slippe tak i dem. Og frykten for hvordan det skulle gå med dem etter at jeg mistet forskrivningsretten, det var det aller verste jeg opplevde.